Ist, kann ich nicht sein. So wie die Blume welkt, wenn sie nicht kühlt. Når jeg var liten, så gikk jeg og sang på tunet, og naboene på andre siden av elva, de hørte meg synge helt inn på tunet. Og da sa de at han der kommer sikkert til å bli operasanger. Jeg heter Eivind Kandal, og jeg er tenor, og jeg kommer fra den vesle bygda Kandal i Nordfjord. I 2018 så tok jeg og samboeren min, Torstein Kolvåg, et valg om å flytte tilbake til Kandalen og ta over farsgården min her hjemme. Det var der ideen kom å ta med opera hjem igjen til bygda vår. Vi føler jo at vi har skapt en ramme rundt sangen her i låven vår som er utrolig spesiell. Og overgangen inn gjennom låvedørene, og så kommer du inn i dette her lokalet som er helt unikt. Det finnes jo mange ildsjeler i Opera-Norge i dag. Kirsten Flagstad, hun var jo en ildsjel i seg selv da hun jobbet med å få opprette den norske opera i den formen som vi kjenner den i dag. Det som kjennetegner disse her ildsjelene, det er jo nettopp det at de jobber utrolig hardt for å få denne fantastiske kunstformen vår ut til alle i Norge. Det er jo sånn med opera at når du først er blitt bitt av basillen, så er det utrolig vanskelig å bli kvitt. Det er utrolig viktig at vi rekrutterer nytt publikum til operakunsten. Og det er fantastisk å se, spesielt når det er unge publikummere som kommer på besøk til oss, at de blir så fanget av denne akustiske lyden som fyller rommet uten forsterking. Om 20 år så håper jeg at terskelen for å oppleve opera er blitt enda lavere. Jeg kan ikke forstå at vi ikke skal få opera til å bli enda mer populært hvis utviklingen fortsetter sånn som den har gjort til nå.